sammen, og kommer så mye tilbake til en ny video. I dag så skal jeg ha en Junkyard Unboxing Haul for sjekk på den svære pakken her. Den har jeg ventet på drit lenge, og endelig kom den. Fordi at jeg er jo på utveksling i Italia nå, så det ble litt sånn styr med adresse og utsolgt og bløs, det var mye styr. Men nå har den endelig kommet, og jeg er supergira! Det er dame som driver og går rundt her, og jeg vet ikke hvem det er eller hva hun gjør her. Where are you? Kameraet ble kind of litt brutt, så jeg vet ikke helt hvor jeg var. Tror jeg snakket om at jeg har brutt helt ekstremt lang tid på å sette opp dette og oppsette her, når dere hadde sikkert ledd om dere hadde sett det her. For det er en plastikstol, en plastikbalje og en etter, og jeg vet ikke hva det er, noe bokstyr oppå der igjen. Så nå er det klart til å åpne opp denne her. Og jeg har gledet meg så sykt. Så da skal jeg bare... Forresten, før jeg glemmer det, dette er annonse for junkyard.no, og hvis dere er interessert i noe jeg viser nå, så er det linker nede i infoboksa til hvert eneste produkt, og det er sånne affiliate-linker, så gjør at når dere trykker inn på dem, så på en måte støtter dere med som YouTuber og får en liten provisjon og litt sånn da, så er det veldig takknemlig hvis dere trykker på linkene mine, for det gjør vi alltid. Veldig glad. Og jeg har jo sett tidligere at det er folk som har trykt på dem, og jeg blir sånn, åh, girl! Og jeg har også en rabattkode å dele med dere, og den kan jeg dele på slutten av videoen, så stay tuned for den, håper jeg å si. Og all praktisk informasjon ligger på boksa, så gjerne sjekk ut linkene. Så kan vi starte! Så har jeg en tilfeldig ting opp. Jeg tar den, for den er veldig søt. Jeg tar den her! Det er en hettegenser! Det er forresten også en try and haul, så jeg skal vise hvordan alle tingene ser ut på. Så første ting det er da en hettegenser fra Junkyard XXXY. Jeg elsker jo hettegenser da, så jeg tenkte dette her er perfekt for meg. Nå som jeg er i Italia, så går det faktisk litt sofistikert klær på skolen. Jeg gikk liksom med din topp en dag og sminket meg. Så det var litt sofistikert, men jeg kommer tilbake igjen til Ålesund. Så er det toppidrettsliv igjen, som vil si joggebukse og hettegenser. Så da trenger jeg litt hettegenser da. Den ser hvertfall sånn ut. Den er lilla. Dine her jeg har opp med nå, den er også lilla, men den er veldig kald lilla. Så dere ser at dine her er litt vanlig lilla, vil jeg si. Og den har, åh, den har sånn deilig stoff. Det samme som jeg har. Elsker den! Åh, den er stor og tykk. Deilig. Jeg gleder meg til å ta den på. Og så har den en liten sånn peach-detalj her nå. Så den var veldig, veldig søt. Så jeg er veldig excited for den. Dere ser på try-on-greia hvordan den ser ut. Og veldig, veldig, veldig fornøyd. Neste ting. Åh, dette er en kjempesøt ting. Jeg så den her, jeg bare sånn, it's me! Dere ser hva som har blitt min nye obsession-farge da. For den er også lilla, eller litt sånn, ja, den er egentlig lilla-rosa-ish. Det er t-skjorte, den er jo så søt! Jeg liker veldig godt liksom stoffet, på en måte hvordan jeg ser ut i sånn junkyard-t-skjorte. Og dette her nå, den har unicorn på seg, og den er stor, og jeg liker veldig godt disse t-skjortene her nå. De er veldig behagelige stoffet. Åh, så søt! Ja, dere ser på hvordan den ser ut på. Veldig fornøyd med den. Jeg gleder meg til å prøve den. Så neste ting er... Denne her er den ting jeg faktisk gleder meg mest til å få. Jeg håper den passer! Oh my god! Jeg gleder meg så sykt til å prøve på denne her. Dere aner ikke. Dette her nå er sånn her... Jeg har alltid større enn 16 smål forresten. Wow! Wow! Så kul! Og den har sånne knapper. Den er jo litt vanskelig å vise her. Og den har det sykt myk stoff. Og den er veldig vid i beina. Og så wow, wow, wow. Gleder meg sykt til å prøve på den. Og så står det Team XXXY på her bakken. Jeg liker veldig godt Junkyard sitt eget merke. De har mye kult. Gleder meg for veldig masse til å prøve på den her nå. Og den var dritkul. Hei. Den siste ting ser ut som. Den er fra Urban Classics. Og det er... Her fikk jeg den så her. Myk stoff inni. I love life. Kødde dere, jeg har gledet meg veldig til den her, og jeg har ønsket meg en hvit hettegenser så lenge. Åh, yes, girl! Den er... Åh, den var fin. Litt liten, kanskje. Så faktisk litt liten ut, men jeg må prøve den. Den sitter i hvert fall litt tettere enn de andre, så den er på en måte litt mer akseptabel å gå med. Jeg gleder meg veldig til å prøve den her nå. Håper den sitter så fint som den ser ut, og at den ikke får... Nei, den kan ikke være for kort. Siste ting. Så sist men ikke minst, så har jeg
stilt med et nytt par med sko, og jeg elsker sko, så... Men jeg har ingen par sko, så det er det som er problemet. De her er fra Adidas. Interessant. Det er disse. For helt ærlig så vet jeg ikke helt hva jeg synes om dem enda. Men de har veldig gode, for de har veldig tjukk demping, så de er mest sannsynlig veldig gode å gå i. Og litt sånn er at det er hudfarge der nå. Men hudfarge, det var veldig rasistisk, kan jeg si. Herregud, jeg mente beige. Unnskyld. Tilgi meg. Men ja, så disse blir spennende prøver. Jeg håper de blir kule, fordi at jeg har lyst på et grå og hvit par sko, så da ser jeg sånn ut, og håper de passer. Så, oppsummering. Unicorn t-skjorte. Den der genseren her, som, deilig å ta på. Mest fantastiske bukser jeg noen gang har sett. Og dritig hettegenser som er hvit. Og disse par skoene. Ja, så jeg håper at dere likte å se på videoen, og at dere har fått noen nye inspirasjoner, holdt på å si, og at dere synes noe var fint. Hvis dere synes det, så husk å sjekke ut linkene nede i infoboksa. Der står alle tingene. Og så har jeg også en rabattkode å dele med dere. Rabattkoden står her nå, og den gir dere prosent. Den gir dere, det står i infoboksa hvor mye prosent og sånt, men jeg tror det var... 15% på kjøp over 500 kroner, så gjerne benytt dere av koden min hvis dere kjøper noe på Junkyard over 500 kroner. Men det var egentlig det. Jeg håper dere likte videoen. Jeg skal snart lage en ny sånn Catching Up in Italy-video. Så jeg skal fortelle dere... Ciao! Ciao! So my father will come in 10 minutes. Yeah, that's okay? Perfect. That was my Italian. Håper dere likte videoen, og så snakkes vi senere. Jeg er kjempeglad i dere. Subscribe! Følg med på Instagram og Snapchat. Alt står i infoboksen, ok? Bye.